får operert begge knærne, så kommer jeg ikke opp på denne scenen. Så jeg må beholde meg på bakken. Uvant. Det er en krig som pågår. Det er en krig om all mat i verden. Og jeg synes det blir verre og verre. Og jeg er jo en fredens apostel, for jeg kan krige når jeg må krige. Og jeg kan litt for mye der, men jeg har jo valgt for det å snakke meg frem til gode resultater i stedet for å drepe folk og sprenge ting og alt det sånn som det er. Excuse me. Bare et eksempel fra vår hverdag. Jeg har 2 personer som jobber heltid med dette med genmanipulering. Denne uken så kom det en ny søknad, 21.5. om MON 89034 og MON 88017. Det er innsatt gener 3 for sprøytemiddeltoleranse, 2 for glufosinaammoniumtoleranse og 1 for glyfosattoleranse og 6 genmodifikasjoner mot insekter. Det er det vi jobber med. Og et av disse genene er sånn at det er toxic for hummer og bier. Og vi som lever mye i hagen og har økologiske planter og alt mulig, vi merker allerede nå at det er dessverre færre bier. Jeg bor i Bergen, og jeg kan ikke si hvorfor, men det er færre bier. Og jeg vet at bieprodusentene er veldig bekymret for dette her, for det er så store fall i biebestanden, spesielt i Tyskland. Jeg har jobbet for, altså jeg er jo kanskje litt dum da, for nå er jeg snart 60 år. Jeg pleier å si det før at eneste grunn til å jobbe miljøvern, og jeg hadde så jævlig dårlig grad på damene, så gjorde jeg en markedsundersøkelse, jeg bryr damer som, de bryr seg om miljø. Jeg tenkte, faen, det skal jeg satse på. Så nå har jeg 4 barn med 4 forskjellige, det er ikke noe skryt av, for jeg bryter det viktigste miljøproblemet i verden, at vi har alt for mange mennesker. Så det er kjekke unger. Så du kan si at alle sitt 31 årene jeg jobber etter, så har jeg vært skrekkslagen av kombinasjon mellom forskere og kapital som ødelegger verden. Jeg stoler ikke på folk som har glodd så lenge på et punkt om at de tror det hele jordkloden. Altså, de setter seg selv i en rolle som Gud. Jeg er ikke noe kristen, men jeg er religiøs. Og du kan si at jeg ser på all tykking med skaperverk som noe forbannet tøv. Fordi det er så stort at vi bare aner en liten, bitte liten del av det. Det gjelder også disse professorene som tror at punktum er jordkloden. Når du prøver forskere uten integritet, med kapital uten moral, så får du ting som er dritfarlig. Om jeg banner noe, så må du bare unnskylde meg. Men jeg banner når jeg blir litt engasjert. Og alle her skal fekke litt, men nå sitter jeg, så det er litt roligere. Før det holdt foredrag, så skrev jeg ikke bann, ikke bann, ikke bann. Jeg har til og med vært i kirken i Vekkefjord og snakket. Det er jo ganske bra da. Jeg bante bare 2 ganger der. Men det som jeg prøver å si til dere, for det er mange som sier det at når du har forskere uten integritet, og du har kapital uten moral, så er det farlig i verden. Dette er satt i system, og du får Monsanto. Monsanto er djevelskap. Og det regnes som det av amerikanske bønder i Midtvesten som produserer alt de kan, med grovfôr uten å ha noe GMO eller hormoner eller noe som helst i kjøttet. Det er en kjempekrig som pågår der, mellom de og mafiafabrikkene på østkysten, som driver dyremishandling en masse. Så vi må slåss mye mer, og vi gjør noen forskjell, men vi vil bli flere, og alle kan gjøre noe. I 1993 fikk vi gjennomslag for at Statens vegvesen måtte stoppe sprøytene av veikanten i Norge med Roundup. De sprøytet fast 1 til 2 ganger i året. Det datt salget av Roundup med 25%. Grunnen til at vi fikk stoppet det, var at Vegvesen sin fagforening kunne ikke beskytte arbeiderne sine, og vi fikk tallene fra Sveits. Og biler som kjørte bak ble sprøytet, fikk inn luftfilter inn i kupéen. Roundup er giftig og kreftfremkallende. Og jeg har sagt i årlig, så det er så hun som var før meg nevnte. Nei, det nevnte hun ikke med deg. Det ble godkjent av en laboratorium i California som senere mistet godkjenningsretten på grunn av forfalskning av godkjenninger. Men ingen av disse hadde godkjent og trekk tilbake. Og Roundup var kanskje det verste de gjorde. Det effektive middelet i Roundup er glyfosat, og nå er det jo det sånn at jeg ser på det som en diger seier når WHO sier at dette er kreftfremkallende, kanskje kreftfremkallende, mulig kreftfremkallende. Altså, når de har funnet ut av noe kreftfremkallende, så begynner krigen om ordene.
mulig, kanskje, hvis, dersom. Jeg sluttet i Naturvernforbundet, for det var det vi drev og diskuterte der. Det var hvis, kanskje, dersom. Jeg synes det lignet litt for mye på staten. Og jeg innførte skal, må, nå, fort som faen. Masse sånne ord som at ting må skje med en gang. Alle de jævla unntaksordene, det liker ikke jeg. Og nå har til og med det amerikanske forurensningstilsynet sagt at dette er mulig kreftfremkallende for mennesker. Nå kan du være helt sikker, det er kreftfremkallende. Akkurat samme som Glava gjorde undersøkelser på Glava var ikke kreftfremkallende. Ok? En av mye undersøkelser skal du være 99% sikker på at det er kreftfremkallende. Det er sånn verden er. Jeg har jobbet inn i det der, og jeg synes det er fullt av jævlig. Ja, de fleste av de 41 sakene som vi jobbet med i 2014-2015 var genmanipulert for å tåle glyfosat. Derfor så må vi krige mot glyfosaten. Derfor så eier også Miljøvernforbundet glyfosat.no og Roundup.no. Det er jo litt morsomt da. Så de prøvde seg i retten på å ta oss på at vi eide Roundup.no, men vi driver en brukt han, sant? Vi har tenkt å eksponere til USA og England, sant? Roundup, Ryddup, sant? Så den tapte de, det er ikke for en smell. Husk at dette er verdens mest brukte sprøytemiddel, Roundup. Hvor mange dere har vært inne med sånn gartneri de siste 14 dagene, sånn der, hva heter disse her svære gartneriene, alle kæringer går der, kjøper alle slags blomster som døver i løpet av 6 måneder. Mange av dere kan få en håndspray, mange som har vært der. Ja, så dere all Roundupen som stod der med lett tilgjengelighet for dumme forbrukere, altså dere og oss. Ja. Ja, nettopp. Ja, men altså, hvis du skal slå det i bakken noe, så kan du bruke 35% edding blandet med 50% vann. Men det er helt miljøvennlig og en null nada dritt på det. Og jeg skal ha en aksjon mot de der jævlen der, men jeg blir ikke ferdig med de år som betalt neste år. Men bare mellom dere være med på aksjonen, for jeg vil inn i butikken og ta de rett og slett på det, for jeg synes det er for jævlig at vi skulle holde på sånn som det. Det er min form. Det er mange som ikke liker det, men det gir resultater. Vi vinner 60-65% av sakene vi er inne i. Og i år har vi vunnet så mye mot laksen at det kommer kineser til å si «It's not a cup, you like to tell something about Norwegian salmon. Can you tell us?» Så snakket jeg i 10 minutter og siktet på kinesisk TV, og så stengte de grensene for norsk laks igjen. Og så mistet jeg statsstøtten med på 2 millioner. Det var jævla bra. Men altså, jeg mener vi må lage køll for gangsterne. Alle som står her og prøver seg i aksjoner, går inn i et hagesenter, spør hvorfor de selger dritt uten at de skal få vernestyr med, for skal en bonde bruke det, så er det full gassmak og full. Men tante Sofie, hun kan gå og spraye med det der, og få det med seg inn i middagen sin, sant? Så vil jeg si noe om denne såkalte frihandelsavtalen. Altså, handelsavtaler, det går på at vi bytter skitt mot dritt. Fordi vi har noe som heter hjemstedskontroll, og det skal være godt nok. For eksempel, vi skal selge laks full av dritt, og et annet land ønsker å undersøke laksen, så får vi se at hvis du sjekker laks, så sjekker vi tomatene dine. Det er sikkert noe dritt i det. Og på den måten er det nasjonen å beskytte seg. Så kjøp det som er nært, kjenn helst forbruker, og knip helst litt i hånd og hund, og spør om å se på sprøytemiddelskapet. For det er gjerne mye mer dritt. Jo tettere du er på folk, jo mer kan du kontrollere deg selv. Eller så pleier jeg å si det, kjøp økologisk og kjøp svanemerket, eller dyrk det selv. Eller avliv det selv, hvis det var det. Den handelsavtalen som inngår nå, så er det i ferd med å inngå, så vi skal også diskutere med dette Stortinget, som ikke består av landets elite, bare sånn for å vite. Men det er de som har karret seg opp og fram. Og så er det en og annen lyspunkt i det, selvfølgelig. Det gjør, hvis de får en avtale igjen, så kan de saksøke Norge for handelshindrende tiltak. Det kan være et miljøkrav som vi har jobbet for igjennom. Det betyr at Norge kommer til å gi seg fordi at de kan saksøke oss, fordi vi vil slippe sprøytemidlene deres. Det er ikke en krig med våpen, men en krig med sult som våpen. Akkurat nå så godkjenner EU 19 GMO-vekster. 10 mest vanlige, sojabønner, mais og raps. Det er jo sluttet å spise alt det der. Det jobbes hele tiden fra Monsanto, Bayer, Basf, DuPont, Pioner. Jeg trodde det var stereoanlegg, men det er bare en giftfabrikk. Faen meg, jeg gir meg gamle stereoanlegg. Dette må du motarbeide. Innsats fra småfolk. Heng det på en eller flere. Altså det er en ting som
jeg har jobbet i 30 år med Stortinget, så det en ting som jeg har vunnet på, det å snakke med folk. Snakk med politikere. Hvis hver av dere som står her og fanget en politiker og maste hål i hodet på han, som vi sier i Bergen, om GMO og sånn, så hadde han kanskje skjønt en time, og det er gjerne nok. For de fleste her, de har så mye saker oppi knollen at de klarer ikke å få med seg disse fakta. Derfor må du mase. Jeg pleier å si det sånn, også pressen er litt dum, derfor må du gjenta tingene 3 ganger. Ellers får du ikke fram poenget ditt. Så er det tyveri av sårkorn. Først folk beskriver dette Monsanto, for eksempel et vetekorn, på alle mulige rapporter og sånt. Så søker de patent på det. Og nå står kampen om Monsanto 30 europeiske patenter, Synerga, Sveits, og sannsynligvis 12 patenter, tomater, pepper, gulrøtter og alt mulig. Dette er tyveri av arvestoffer på jorden. Jeg beklager som jeg får lyst til å grine, jeg blir skikkelig lei meg for noen kan tenke tanken en gang. Og ja, det er Adolf Hitler nummer 2, dette her. Det er ikke noe kjærlighetspoeng i det tatt. Nei, så sier dere, nei, det er umulig, kan ikke gjøre noe, jeg er bare en liten fis. Ja, jeg går på en liten fis. Men, når tidligere stortingsrepresentant Bastesen skulle ha gjennom hvalspekket sitt solgt til Japan, så var vi i CITES, altså Convention of International Trade of Endangered Species, det verdens mest viktige handelsavtale for uten ACTA. Og mistet Kenya 50 vildtvoktere for å passe på elfenbeinet. Og så var han der Bondeviken borte i Botswana og fikk seg 2 elfenbein, sånne tøsk fra en elefant som var en av de jævla skutt. Og så skulle de bytte hval med hvalspekk med elfenbein da. Og så var jeg først det med Bondevik. Jeg anmeldte han for smugling av elfenbein. Og han er eneste sittende statsminister i Norge som er etterforsket mens han satt som statsminister. Og elfenbeinet finner seg i dag på Stavanger museum. Det er slaglagt. Så kom det en lure Jagland fra Arbeiderpartiet og skulle liksom kjøre over dette og bare faen i CITES. Vi kan selge det der hvalspekket best, som hadde 400 tonn som over. Så skrev jeg brev til japanerne, hvor jeg skrev veldig beklaget at min egen regjering var så, jeg vet ikke hva de tenkte på, for at de skulle selge japanerne et prevensjonsmiddel, kamuflert hos hvalspekk. Det var så mye miljøgifter at det var omtrent et prevensjonsmiddel. Japan var dritfornærmet og sa nei til importen, og det brant på skrovet. Det var liksom slutt på den historien i Norge. Så kom neste CITES-møte. Jeg stiller Unge Holdekar opp, 3000 mennesker. Forteller den historien, og vil gjerne ha gjennom en kok sånn og sånn og sånn, om at statsleder og andre skal ikke gi eller kunne gi eller ta imot deler av dyr som er truet under denne appendix. Og det gikk faen meg igjennom. Den egen Bondevik-paragraf, det kan en liten mus etter kurs få til. Du kan dere få dere til alle sammen. Det er rett og slett bare å tenke litt greit. Hvordan kan jeg lage noe helvete? Det er det handler om. Så det funker faktisk, altså. Og så fikk de frølager på Svalbard. Yes, endelig en som tenkte på glut. Det var så lettet initiert. Tenk på alle de fantastiske arter som omgir oss mennesker, som vi får lov å snytte på. Og så finner vi ut hvem som eier i det der. Hvor faen er det som eier i frøene på de jorden? Da synes jeg altså, kaldt kvinner politikere. Det sitter noen her inne. Det sitter samme gjengen som har solgt Olav Sverd. Det er en privatmann som da leide ut til russerne, sånn. Hallo. Det er en haug med fiskebåter med svære radaranlegg. Det er Norge i tøtskap. Bongo fra Bongo. Ja, det er Monsanto en av de som eier det. Det synes jeg er forferdelig. Hvis USA tar styrke seg ut av Irak, når det igjen en lov som sier at irakiske bønder ikke får lov å dyrke noe annet enn patentert korn. Skjønner hva det betyr, sant? Det korn som er patentert, det kommer kun fra Monsanto. Og det korn som ikke... Det jævlige er jo det at det gjør kornet steril. Sånn at de kan ikke legge igjen en tredjedel, en fjerdedel eller en tiendedel til å ha til neste års såmateriale. Neida, de må kjøpe kornet. Men dermed tvinger du fattige bønder over hele verden over i en kapitaløkonomi. Så ikke de har mulighet til å klare det. Dette er jævlig satt i systemet. Det gjør meg pisse forbannet, for å si det rett ut også.
Heldigvis skjer det mye positivt. Tyskland og Nederland har forbud mot patenter på dyr og planter som er i vanlig bruk. Sjekk organisasjonen No Patent som sier de gjør en kjempejobb på det der. Da er det 25 år siden. Denne saken er ganske ny, den skal fortelle noe. Og selvfølgelig vil jo denne gjengen som alltid ute og sier nei, du har ikke nok bevis, det er ikke nok dokumentert. De som gikk ut av universitetet med en sånn halvgod karakter. Så skal liksom vise på internett hvor god de er. De vil selvfølgelig protestere, fordi at for 25 år siden på USA Rystad og skandale, mellom 5 og 10 000 mennesker ble skadet, 80 døde og 1500 ble svært alvorlig skadet. Legene fant en spesiell type hvitt blodlegeme. Derfor fant de også ut at disse inntatte nervene L-tryptofan. Dette var produsert av en produsent i Japan som het Showa Denko. Produktet var produsert med genmanipulerte bakterier. Den saken ble hysjet godt ned. Vi har nettopp fått en ny søknad, som vi har svart nei på selvfølgelig, om genmanipulerte bakterier, blandet inn i maten. Du vet hvor avhengig av, vi er jo avhengig av bakterier, vi har jo den floraen i magen som holder oss i livet. Og får noe av det dritet der nede der, så er det sånn. Og så snakker de om, jeg leste nettopp en uttalelse fra oppdrett, det var en fyr som hadde fått vi klagde et oppdrettsanlegg inn til Miljøinformasjonsnemnda og fikk gjennomslag der. Så de måtte ut med hva medisiner de hadde brukt. De hadde brukt et kemoterapeutika. Kemoterapeutika er kunstig antibiotika. Har ingen kjent nedbruking, ofte brennes med 700 grader. Det brenner jævla dårlig mye i sjøen. Det er litt sjelden 700 grader nede. Og antibiotika er sånn at hvis du tar antibiotika, så er 90% ut igjen med urin eller avføring. Det går i resten av organismen. Hvis du spiser en torsk da, som har gått av gass til de der 430 kilo som oppdrettsnæringen mister hver dag, mister 430 kilo fôr hver dag, så gjennom 10,2 tonn med oppdrettsfisk villfisk rundt til oppdrettsanlegget og spiser en vill pluss den fiskefôret, så får du villfisk. Hva er dette rundt? Til de bøndene som er dumme til fiskerne, eller fiskerne, som er dumme til fiskerne til oppdrettsanlegget. Så det er en kontinuerlig prosess å slåss mot de store industrimåtene hele veien. Derfor er jeg jævlig glad for at det slipper så mange mennesker her i dag, men neste må det være 10 ganger så mange. Bare si til dere, eller inn hos oss eller en av organisasjonene som jobber mot Monsanto. Vi bruker 2 årsverk på dette her, og det er alt for lite. Jeg kan snakke hele dag, men nå skal jeg si takk for det.